Sett deg så du unngår at lys fra vindu eller andre sterke lyskilder rett foran eller bak dataskjermen. Det skaper kontrastforskjeller eller refleksblending. Plasser deg slik at du får lyset fra vinduet eller andre sterke lyskilder fra siden. Lysarmaturer bør plasseres ut for siden på skrivebordet, slik at lysrørene står parallelt med synsretningen mot skjermen. Gardiner, persienner eller annen skjerming kan brukes mot direkte blending og sollys på skjermen. Og ikke minst, luft rommet jevnlig. Ta deg luftepauser utendørs. Husk inntak av mat og drikke. God arbeidsstilling er viktig. Sitt gjerne ved et bord med matt og stor overflate. Unngå å sitte slik at du ikke får støtte til underarmene fra bordet. Det er viktig å sitte inntil bordkanten og skyve arbeidsutstyret fra deg, slik at du kan hvile underarmene på bordet. Dette reduserer belastningen på nakke- og skuldermuskulatur. Armlenene på stolen kan også fungere som underarmstøtte. Beveg gjerne nakke og skuldre i løpet av arbeidsdagen for å løsne litt opp i nakke og skuldre. Det er viktig å endre arbeidsstilling i løpet av arbeidsdagen. Variasjon mellom sittende og stående/gående arbeid er også en fordel. Telefonsamtaler kan for eksempel gjøres stående eller gående. Hodetelefoner/øretelefoner med mikrofon frigir armer og hender og reduserer statisk belastning.